Har vi mennesker en sjel? Hva skjer egentlig når vi dør? I dag skal du få møte en 4 år gammel gutt som sier at han har levd før. Helt siden han begynte å snakke har Erik sagt at foreldrene hans ikke er de virkelige foreldrene, og at han egentlig bor et helt annet sted. I built it. Oh, okay. I built your key tops. I did. I don't have a bedroom in here. Lille Erik er ikke alene om å påstå at han har levd før. Men er det noe det går an å bevise? Vi skal møte Erik, og vi skal møte forskere som har studert hva som skjer når vi dør. Og hva sier vitenskapen om livet etter døden? Det er en varm augustdag i 1939. Sidney Howard er på vei til garasjen. Han er lykkelig. Han elsker landstedet sitt, og han har akkurat skrevet ferdig manuset til en Hollywood-film som senere skal bli verdensberømt. Men det han ikke vet, er at han om 3 minutter skal dø. Er et sted i Midtvesten. På overflaten ligner familien Williams en helt vanlig familie. Look at this. Look at this. Det har vært vanskelig å overtale familien til å få filme dem. De ønsker nemlig ikke medieomtale i USA. I don't want American press knowing about this. Jennifer og ektemannen James har 3 barn. Sally, Erik og storesøster Liz. Erik har akkurat fylt 4 år og er en helt vanlig gutt. Men allerede da han var veldig liten, begynte han å si uvanlige ting. Between about a year and a half and 2 was when he first started talking about his other mom and dad. It kind of pained me a little bit. It's not painful anymore, but it's very different. It's very surreal. It's almost, you know, I mean, it's wild. Talk to your son about his mom. That's not you. When he talks a lot of times about his other house or his other mom and dad, he gets so sad and quiet and very serious, and he's a completely different kid than what he is now. Familien Williams mellomnavn er Cole. Det er familienavnet til Eriks far. Men når Erik er 2 år gammel, begynner han å si noe annet. His middle name is Cole. And he would argue with me that his middle name was Co. Cole, no. And I would say, no, it's Cole, thinking he couldn't say the L. And he would say, no, Co. And I would say, it's Co. And he'd be like, yeah. And one of the times we had the conversation about his middle name, he said that Co was his mama's name. And no, it's not. It's not your mommy's name, you know, but he argued with me that it was. Erik forteller også om datteren sin. When he found out my name is Jennifer, and when he found out that day, he's like, really? Your name's Jennifer? That's my daughter's name. You're my daughter. And I was like, no, I'm not your daughter. You know, I'm your mom. Han sier også at han bor 350 mil unna, et sted der familien aldri har vært, nemlig i Hollywood. And he always talking about Hollywood, always wanting to go to Hollywood, and his other house, and the things he has at his other house. And I just always thought it was confusion, not understanding things, and the stuff about Hollywood and his other house was just an imagination. Erik forteller aldri noe på kommando, men innimellom gir han respons. What about your house in Hollywood? What color is that one? I don't like that one. Oh, you don't have color. Is it white? No, she's dirty. Oh, it's dirty? Yeah. Well, maybe you should clean it. No, she needs to stay dirty. Why does it need to stay dirty? Because I build yucky tops. I build it. Oh, okay. I build yucky tops. I did. I don't have a bedroom in here. Erik er født den 21. juni, men når han er 2 år, insisterer han på at fødselsdagen hans er en annen dag. His birthday is June 21st,
And we were looking at a calendar for his third birthday. And we had the date for his party written in, anyway, his birthday. And he was pointing to where his dad's birthday is June 26th. And he was pointing to that day on the calendar and saying that, no, that was his birthday. And so, knowing he can't read, I'm thinking he just doesn't understand whose name is who. And so I showed him a blank calendar that for that month that had nothing written in it and asked him when his birthday was. And he pointed right to June 26th and said, that's my birthday. Når Erik 3 år, insisterer han på å dra på jobben I Hollywood. Faren James spør hva han jobber med. Well, he said he wasn't an actor, and he said he wasn't a producer, so I thought I was being smart, and I said, well, did you star in movies? And he said, no, I just told you that. And he goes, I write. And James said, you write movies? And he goes, yeah, I write movies and other stuff. Erik blir sint fordi foreldrene ikke tror ham. He was getting very mad because he had to go back to work, and we wouldn't let him go, so he was mad at us. And he would get very, very mad at me. And we got worried because he can unlock doors, that maybe he would decide to set out on his own to Hollywood. So that's when I did an internet search and tried to find somebody who knew something about this and might be able to help us. Foreldrene desperate og tar kontakt med det eneste stedet I verden som forsker på barn som Erik. Det mulig at Erik har levd før? Og kan han I tilfelle finne ut hvem han var I et tidligere liv? Vi drar til universitetet I Virginia. Her har de forsket på barn med reinkarnasjonsminner I mer enn 40 år. Welcome to the Division of Processual Studies. Well, this work is interesting because it goes to the question of whether we can survive after the death of the body, which is a pretty big question to ask. Jim Tucker barnepsykiater ved det velrenommerte universitetet. Her har de også verdens største database med barn som har minner fra et tidligere liv. So here we've got India, Lebanon, Sri Lanka, Turkey. We've now collected over 2,500 cases from around the world. Including increasing numbers in the West, so this is certainly a phenomenon that requires explanation. In the States, certainly, where a lot of families are a little embarrassed, actually, when their kids start making these statements. Men Tucker har nå undersøkt Erik, og historien hans typisk for mange av barna han har undersøkt. It certainly seems to be a very promising case. In about 70% of the cases, the previous person died by unnatural means. So that certainly seems to be an important variable in the cases. Mye tyder på at Eriks angivelig tidligere person døde en unaturlig død. For en kveld spør søsteren om når han døde. When you died, how old were you? And then he had told me he was 48. He's like, really? That's not that old. He's like, yeah, that old. I thought that was really strange. Like, really strange, a little bit freaky. Barna har også vært gjennom psykiatriske tester for å se om de unormale. They're certainly not psychotic. And their behaviors are normal for their ages, and they basically seem to be fairly normal kids, except they're very bright, and they seem to have these memories from another life. Men på ett punkt de uvanlige. Cirka 600 av barna har alvorlige fobier. In the case of violent or unnatural deaths, about 35% of the children will show phobias toward the mode of death. Og noe tyder på at Erik et traume, for han har mareritt hver eneste natt. And he'll come to me and he'll wake me up and he's very upset and he'll tell me he's had a bad dream. Vanligvis vil ikke Erik fortelle om marerittet, men for 2 måneder siden forteller han for første gang hva han drømmer. I asked him what was wrong and he said the car is on my arms and he was holding his arms out very straight. The car is on my arms and I said the car went up your arms. And he goes, no, the car's on my arms. And so I said, get the car off your arms. And then he just goes, no. And then he didn't say anything else. And Erik misliker sterkt å bli klemt. Erik never liked anything too tight on him. He didn't ever want to be in an enclosed space, anything that was really close up against him. Can mommy get you? Eriks søster elsker å bli presset opp mot sofaen, men Erik hater det. You can't hug him too tightly. You can't just give him a real big squeeze. He'll tell you it's too tight. Come over here. Come here.
Can I get you? No! Mommy, get off me! No! No! You should see that little look on his face. This is the Ian Stevenson Memorial Library. Ian Stevenson grunnla instituttet og forsket på barn med reinkarnasjonsminner i mer enn 40 år. I tillegg til fobier har 500 barn i arkivet også fysiske defekter. Another feature of a lot of our cases is the children being born with birthmarks or birth defects that match wounds, usually the fatal wound, on the body of the previous person. Ian Stevenson collected hundreds of these cases. He published a huge volume of over 200 such cases. Stevenson sjekket dødsårsakene til de angivelig tidligere personene og sammenlignet det med føflekkene. Case that included what Ian Stevenson called the most extraordinary birthmark he'd ever seen, which is a little girl who talked about a previous person who had died following brain surgery, and she was born with this large band around her entire head that seemed to match both a wound and bandages from the skull surgery. Det er mange likheter mellom barnas fobier og defekter og den tidligere personens dødsårsak. What they seem to imply is that the consciousness of the individual was traumatized and then carried the trauma with it to the developing fetus. Hvis minner virkelig kan overføres, vil det i teorien kunne ha fysiske effekter på et fosters utvikling, mener Tucker. It's generally accepted now that emotional factors such as stress or depression or whatever can have various physical effects. Men hvem var Eriks angivelig tidligere person? Han insisterer på at moren het Cole og datteren Jennifer. Han skrev film i Hollywood, han døde 48 år gammel. Fødselsdagen var 26. juni, og han har mareritt om å ha en bil opp på armene. Ut fra disse opplysningene kunne ikke foreldrene finne noen. Men en kveld mens de lager mat, spør de 3 år gamle Erik hvilke filmer han har skrevet. So we asked him what movies did he write, and he said he thought for a minute, and he goes, I don't remember. De nevner en rekke klassiske filmer, men Erik sier nei til alle, helt til. Maybe about the fourth or fifth one was Gone with the Wind. And he got real excited, and he said, yeah, that's my movie. You know that movie? I wrote that. Yeah. Yeah. Jennifer søker opp Tatt av vinden på nettet. Hovedforfatteren var en mann som het Sidney Howard. Mellomnavnet hans var Coe, som var familienavnet til moren. Han hadde en datter som het Jennifer. Fødselsdagen var 26. juni. Han skrev både film og teaterstykker, og han døde 48 år gammel i 1939. I was very surprised when everything kind of felt, you know, matched up. And Sidney Howard, this guy, I didn't even know his name. I didn't know who wrote the screenplay for that movie. So to see so much of it match up, it just really surprised me. Datteren til Howard blir sporet opp. I en e-post beskriver hun nøyaktig hvordan faren døde. Onsdag 23. august 1939 går Sidney Howard ut til traktoren på gården i Turingham. Han tar fram sveiva, setter den i hullet foran på traktoren og starter motoren. Han sjekker ikke giret og ser derfor ikke at traktoren står i gir. Når motoren starter, går traktoren fremover, og Howard blir klemt mot veggen i garasjen. Ingen vet hvor lang tid det tar før han dør. Han blir først funnet flere timer senere. If Sidney Howard was crushed by a tractor, then some of the stuff he does, you know, it kind of starts adding up and it starts to make a little bit more sense. Så hva er sannheten om Erik? Foreldrene kan jo ha diktet opp hele historien for å få oppmerksomhet og siden påvirket Erik. And we always have to look at normal explanations for these cases. So is fraud a possibility, or is the family simply making stuff up? Men den forklaringen forutsetter at foreldrene har overbevist Erik om at de ikke er hans riktige foreldre. Og familien har aldri søkt oppmerksomhet fra media. De har bare henvendt seg til Tucker. For the vast majority of them get absolutely nothing out of making these claims. So fraud seems extremely unlikely. Så mer enn 40 års forskning viser følgende. Barna er bare 2-3 år når de begynner å fortelle.
Det går i gjennomsnitt 16 måneder mellom død og den angivelige gjenfødselen, så her er Erik litt atypisk. 70% av de tidligere personene har dødd i en ulykke, og er i gjennomsnitt bare 27 år gamle. En tredel av barna har fobier relatert til dødsfallet, og mange har føflekker eller arr som sammenfaller med ulykken. Halvparten av barna blir født i nærheten av deres angivelige forrige familie, alltid i samme land, og vanligvis innenfor 30-80 kilometer. If you die at an early age or die unnaturally, it's more likely that in the next few years a child will be born who will then talk about your life. Tucker mener at forskningen tyder på at vi bør endre vårt syn på bevissthet. These cases seem to imply that there can be this carryover of emotions, memories, sometimes traumas from one life to the next. There is this part of us, this consciousness part, that does not die when the brain dies, that is not simply created by the brain, but is a separate entity that can then continue on. Jennifer vet fortsatt ikke helt hva hun skal tro. I think I'm always going to wonder if it isn't just a bunch of coincidences that added up together, but yeah, I'm pretty convinced. Men for Erik har det hjulpet å snakke med Tucker, og at familien nå tror ham. After meeting Dr. Tucker, he really calmed down about being angry about not being able to go. But that's when also when he started saying that he couldn't go back and being very, you can tell he's sad, kind of sad and mad when he says it. He's upset that he can't go back. Forskning på barn som Erik kan tyde på at bevisstheten kan leve videre. I tilfelle er det ikke slik at lyset bare slukkes når kroppen dør. Men hva sier egentlig forskningen om det spørsmålet? Death seems to be a very special time. Peter Fenwick er neuropsykiater ved King's College i London. Han har forsket på nær-døden-opplevelser i mange år. Noen mennesker med hjertestans opplever at de kan forlate kroppen og reise til et annet sted der de møter avdøde slektninger. If you have a cardiac arrest and a near-death experience, then it suggests that this might be the process by which we die. Men de som har en nær-døden opplevelse dør jo ikke på ordentlig. Hva med dem som faktisk dør? Opplever de også merkelige fenomener? Fenwick har samlet inn mer enn 2000 beretninger fra dødsleier, og ifølge dem er døden en merkelig prosess. It's a process with very definite steps and stages, and each one has its own mental state. Hvis fortellingene stemmer, så er første trinn at avdøde slektninger dukker opp for å hjelpe oss med å dø. What a deathbed vision is, it's the appearance of a dead relative to somebody who is dying, which heralds the dying process. Det er også mange beretninger om at den døende står med ett ben i hver verden. Then you have a transiting from one reality to another. Og det er mange rapporter om at den avdøde er i stand til å sende pårørende beskjed om at nå er vedkommende død. When they finally die, you get what the dying person does with deathbed coincidences. Men er alle disse beretningene bare vandrehistorier? I samarbeid med 6 hospicer i England og i Nederland gikk Fenwick i gang med en vitenskapelig studie. The research started out with the assumption that they may not exist and that they're just stories people tell. Derfor har forskerne intervjuet i alt 70 pleiere for å undersøke hvor ofte fenomenene opptrer. I talk to people working with dying. En av forskerne er Ineke, som selv har opplevd det positive ved dødsleiesyner. It made them calm and it reassured them and they were happy. Forskerne følger pleierne et helt år og ber dem registrere hvor ofte fenomenene skjer. De foreløpige resultatene viser at 2 av 3 pleiere jevnlig opplever dødsleiefenomener. Some of the carers, those who worked more closely with the dying, would have up to between 10, 20, 30 accounts during that year. Det vanligste fenomenet er synet av avdøde personer ved sengen. 7 av 10 pleiere hører jevnlig om det. They are told by the dying people or by relatives that they saw people who had already died sitting at the bedside. So they said, well, they are waiting for me, or they asked, come with me.
I et amerikansk legetidsskrift anslår forskeren Massarino Willett at mellom 50% og 67% av de som er ved bevissthet når de dør, opplever dødsleiesyner. Også i Danmark kan sykepleierne fortelle om døende mennesker som ser avdøde slektinger som kommer for å hente dem. Jeg har arbeidet med døende i 15 år. Conny Lundgren er sykepleier. Et av de mange eksemplene hun har opplevd handlet om en kvinne som slett ikke trodde hun skulle dø. Hennes foreldre og der var også noen søskende, de stod for fodenden av hennes seng og ville ha henne med. Der var hun ikke døende, da hun fortalte det, men det har hun vært på hospitalet, men hun hadde sendt dem vekk igjen. Hun beskrev at de stod der, og der var sånn et særligt lys omkring dem. De var strålende og egentlig innbydende. Hun hadde lyst, men der var samtidig noen ting hun ikke hadde gjort ferdig. Pasienten levde videre en stund, og da hun skulle dø, dukket de opp igjen. Hun fortalte at hun så dem, og de liksom, de sa ikke noe til henne, men de signalerte at hun skulle komme med. Også Lundgrens kollega har opplevd dette. En eldre mann lå for døden, og rett før han døde så han avdøde slektinger ved fotenden av sengen. Jeg er overbevist om at det var hans kone og hans datter, fordi han hadde fortalt meg så mye om dem. Der var en aura av noe som jeg ikke skulle forstyrre. Jamen, vi velger selv hva vi vil tro på. Men der har jeg sett en blir hentet av noen han holdt av. Så den køber jeg. Forskningen viser at disse synene alltid opptrer kort tid før døden. Usually they occur in the week before people die, and many of them occur in the last 48 hours. They're always dead relatives. You never see anybody living, and they'll say that they're going to come back and collect them then. En naturlig forklaring kan være at dødsleiesyner er medisinske hallusinasjoner, men Massarino Willett fastslår at de er markant annerledes enn hallusinasjonene. De er veldig dissimilar fra drug-induced hallucinations. En annen teori er at den døende hjernen selv skaper disse positive bildene for å trøste den døende, men det mener Fenwick er lite sannsynlig. Some of the dying aren't expecting to die, but yet the deathbed relatives come. And some of them that have no expectation of a continuation of life also get deathbed visions. So comfort cannot be the only mechanism. Siste trinnet i dødsprosessen er beretningene om dødsleie sammentreff. Her kontakter angivelig den avdøde de levende etter sin død. Men kan det skje? One of the most powerful near-death coincidences that I know occurred in a dream. Somebody whose son was in England and she was in Australia. And in the dream she saw her son walking towards her, dripping. Now the interesting thing is that as he came towards her, he changed to become surrounded by light, and the light always had love and compassion. And he told her that he was okay, and that's one of the very common messages, I'm all right, please don't worry about me, everything's okay. And then the vision faded. Well, she knew, because people do, that this person had died, her son had died. So as soon as she could, she rang the UK to find out that he, in fact, had been drowned at the time that he came to her. I andre beretninger er den pårørende våken når den avdøde meddeler seg. Jeg var på Færøyene i 90-tallet. En av dem som har opplevd det er Sissel Krohn. En sen kveld står hun på badet på hotellet i Torshavn. Og så lige pludselig fik jeg det helt vildt, virkelig dårligt. Det føles nærmest som sådan noget, der kom rullende ind over mig. Jeg fik det vildt dårligt. Jeg fik sådan, som om blodet bare forsvandt fra mit hoved, og alting vendte sig ind i mig, som om jeg skulle kaste op. Og sveden den piblede bare, men jeg blev fuldstændig våd og sved. Mit hjerte hamrede, og alt blev sort. Og
Og lige pludselig så var det ligesom om, hvad det der, det, oplevelsen eller følelsen, at hele det her, væmmelig noget, eller at det trak sig tilbage. Og så fik jeg det fint igen. Næste dag, så er der kommet en telefonopringning til mig om, at jeg skal ringe hjem. Og da jeg får at vide, at jeg skal ringe hjem, der vidste jeg bare, at der vidste jeg, at min mor var død. Jeg var meget tæt forbundet med hende, med glæde og kampe. Og på det tidspunkt, hvor min mor døde, det var samme tidspunkt, som jeg stod der og holdt i håndvaskekanten. Og der havde jeg bare sådan en oplevelse af, når jeg er selvfølgelig. Forskerne undersøgte mere end 100 dødslejesammentræf for at finde ud, når de sker. We found out that they happened within 10 minutes of the time of death, so they're very highly correlated with the death. Now, deathbed coincidence, we think, for various reasons, is driven by the dying person. En europæisk undersøgelse viser, at disse fænomener er langt fra sjældne. Hver fjerde vesteuropæer hævder, at de har mærket kontakt med en afdød. What is it people are really perceiving there? Det spørgsmålet bestemte professor Erlendur Haraldsson fra Universitetet i Reykjavik sig for at udforske. Han analyserede 337 tilfælde og rapporterede kontakter med afdøde personer for at finde ud, hvilke afdøde som henvender sig. Half of these people, they were relatives, so it is most common for people to see someone who is related to them. Men undersøgelsen viste også, at overraskende mange så afdøde de ikke kendte. 30% were persons that they didn't know or barely knew about. Ut fra beskrivelsene klarte de i flere tilfeller at finde afdøde personer, som passede til beskrivelsene, og dermed kunne forskerne også finde ud, hvad de døde af. Then we found out that a large proportion of those had died violently by accident or murder and so on. So violent death is an important thing in these phenomena. Haraldsson har i likhet med Jim Tucker i mange år forsket på barn med reinkarnationsminner. Og han har merket sig, at voldelig død går forud for mange af de tilfældene, der afdøde viser sig for mennesker, de ikke har kendt. If we assume that people really live after they die, maybe those were done by accidents or suddenly, and they sort of feel like they have been thrown out of life, and they feel a greater need to communicate, they have a greater need to come back, so there is some kind of a drive in them to contact the living. 40 års forskning på reinkarnationsminner og dødslejefænomener har ikke gjort ekspertene mye klokere. We know so little. We know just a little bit. We don't understand consciousness properly. We don't understand brain function properly. We don't understand the phenomena properly as you go through the death process. It's much, much, much wider than we've understood. Neste uke skal det handle om telepati. Telepati eller tankeoverføring blir ofte kalt den sjette sans, og nesten halvparten av oss sier at de har opplevd det. Tvillingene Sara og Vicky mener de har en helt